Kick out, kick in. Jeg ønsker å få meg hvitløksdressing. Åh, gjør han det? Ja, ja. Åh, døde jeg. Sånn. Ja, det var jo kult å få hi-hat-gain da, liksom. Nei, bare sånn. Bare sånn. Stønda flønta. Mhm. Mange drit i disse her greiene her, altså. Det billig sweet. Billig squid. Sånn, kanskje det kult, altså. Ja, det låter fett. Jeg kan jo si det står oppe. Ergo! Ergo!